I'm hiding rocking, motherfucker. I dropped invited some people. I hope you enjoyed. I'm högger väggen I första gången. Ah, nu ska jag checka på halvdagen. So, somebody for me. Var det en som hänger på mig eller? Man, just killed the random fucker out of the bistro. Tusen döde på restaurangen. Ja, det var en noobfighter. Hvor han Jeg vet. Första rummet, ingangsrummet. Han går I andra rummet, nej han I första. Det han jo ikke. Ja, han I ingangsrummet. Ingangsrummet. Han står bakom for gillen, for jeg traff den to ganger I overkroppen, men så kom det senere. Jeg tror han bakom meg inn av kassene. Ja, han sitter bak en gillen, tror jeg, ingangsrummet. Jeg bare en pistole oppe. Nei, nå han I andre rommet, nå rusher han opp. Ja, faen, hva tar rusher han da? Han rusher opp. Du vet? Just write down your Twitch. Or, I don't know, the stream link. Oh, man, just write it. Yeah, be tragic. Yeah, he was there. No, bra, write it down. Bra, Tony. Han hadde large pack og sånn. Skriv ikke... Rush, skriv ikke. Har du rush, for faen? Hva står du? Hold kjeft da, jeg var på vei. Det var langt unna, faen. Ja, men han så stod rett plutselig, snakker jeg. Jeg? Ja, det var meg. Jeg stod og siktet på han. Han løp opp, jeg bare kunne skudde. Ja, det tror jeg da. Jeg plasser på bakken på tingene dine, så det det. Det ikke noe problem. Bare kom inn og hent. Hva hadde han I greenhouse jeg I nærheten om du drepte? Jeg tror ikke du skal sjekke hva han hadde. Jeg driver bare og ordner av mot min egen våpen, så jeg kan forsvare meg hvis du kommer. Ja, men jeg I nærheten. Then drop to it in, I don't know, in proximity. Hvis du skal ta ned og drepe, mener du? En mye lenge til venstre. Det nesten en mosebygge der. Han har large pack, Mossberg, medkit og litt forskjellig. Ja, det medkit var på. Akkurat ligger også, men hadde også. Ser du det? Ja. Jeg tror han var lenger. Han tar litt mot meg, mot bitch. Han skal ligge der. Litt høyere, der ja. Her venstre, for deg kanskje. Litt der. Hva var det for noe? Bonnie White, pass meg. Amstern. Ja. Hva lå det? User joined your channel. Pistola og sjokolade og vann og... Hvem det som døde penis og sånn en liten sær? Jeg kom right down the switch. Hvor der grep? Large pack og noe, så jeg vet hva han får da. Ja, vi hadde large pack, og så hadde medkit, resten av dem bare piss. Men jeg kom med det til deg nå, så fort de andre har fått tilbake gearet sitt her. Ja, ok. Ja. Kan du vinne meg? Hæ? Kan du få med meg? Nå får jeg til den gangen. Han død! Kje? Tok han en av dere? Han innbort, han vet, jeg hadde G36. Jeg var hentet han, han var en av dem. De drepte en av dem. Men, isn't it? Det kommer en fyr fra sør, Complicated. Nei, nordside, eller nordvest, eller opp med polis der. Nesten. Forløp, at de loopfighter, han hentet han, han innbort. Hvorfor må det ikke være inne? Hvem som går han mot med den jævla blatingen? Jeg. Satan, retard. Hva sånn det var, da? Da ble jeg hittet, Det no-clipper han som færre skjøt. Det var no-fighter. Ja, han kom ut av mosebygget. Det jeg sier. Ja, han drepte meg også, rett ut for døgnet. Han flog ut av mose og innbått av meg. Gjorde han det? Ja, men jeg fikk det opp igjen.